Tufu, til 8 store diktere, alle glad i god vin. Hu Shishang, aldri så jeg en hest trave raskere bort enn din. Et skib for medbør var kommet til kort i en tevling som denne, og slik som det gynget. Du kjente vel knappest veien igjen, men stirret forvillet i bakken som om du befant deg på havets bunn. Da gjorde du rett i å skynde deg hit for å drikke med oss. Wan Tie. Ja, deg vil jeg råde så sterkt som jeg kan. Reis aldri bort fra Yuan. Hvor finner du mer og bedre vin? Det strømmer jo slik i mengder at en som kom fremme til byen først ville tro det var løgn. Så der har du stedet du alltid kan slukke din veldige tørst. Su Xian, når du drikker, strømmer vinen som et vannløp i en sjø. Strupen blir et elveleie, maven til et verdenshav. Vin for deg er som vann for fisk. Ingen fisk får for meget vann, og du får aldri for meget vin. Sui Chongxi. Kroppen din har jo lenge vært større enn dikteres flest. Hver gang du drikker, kaster du nakken så voldsomt tilbake at bare det hvite synes når du med rappe øyne titter om himmelen er blå. Og slik du ser ut. Ansiktet hvitt som bølgeskum, kroppen et jadetre i storm, når resten av husets duftende vin fosser som skybrudd mot dine leber. Li Po, du hever ditt beger, men innen det senkes, fødes det 100 dikt i ditt sinn. Så ber du om mer. Men hva skal en gjøre når høkeren sover og krukken er tom? Keiseren seiler forbi sitt skib og begjærer ditt selskap. Da svarer du bare, jeg er mellom venner, og det vil jeg være. Ofte når vinen fyller ditt hjerte, strømmer de store udødeliges lykke varmende gjennom ditt eget blod. Men dette skulle jeg tiet med. Su Tie, du bor i den store pagode. Du rører visst aldri et stykke kjød og nyder kun vin med måte. Men diktere holder du av å se. Skjønt vers har du aldri skrevet. Men taler du i dine ord til dikt. Zhang Youshu. Efter det tredje beger synker du hen i tank. Skubber din hatt i nakken, skriver et dikt. Hastig maner du tegn på tegn til alle som ser på synes skyer av røk velte frem av din penn. Tiu Sui. Skjønt du visst aldri har skrevet en linje, fikk du da likevel utrettet noe. Nå har du drukket for 5. gang. Enn videre har dine ærede ord vekket de venner som ennå kan vekkes. Der brast deres strømmer omtrent som en vårvind skremmer en sky. Der reiser de seg. Vil du slutte å drikke? Nå er det på tide å komme seg hjem.